Da kan jeg gi samferdselsministeren avløsning og stille spørsmålet til fiskeri- og kystministeren. Hun ansvarlig for oppdrettsnæringens rammevilkår. Og en del av det ansvaret må være hvordan myndighetene samlet opptrer i forhold til næringen. Og derfor den konflikten som over lang tid har pågått mellom næringen og Direktoratet for naturforvaltning også en del av hennes utvidede ansvar, hvor direktoratet politiserer sin virksomhet, og Høyre har tatt opp dette mange ganger med fiskeriministeren. Den siste omdreiningen på dette at oppdrettsnæringens organisasjoner måtte vente i 9 måneder på å få et svar om underlagstall fra villaksforvaltningen. Når de purret på dette og meddelte Dagens Næringsliv at de hadde purret, så fikk de et svar fra direktoratet om at de nærmest var mindre begavet som ikke kunne finne ut av dette selv. Så har i forlengelsen av dette svaret næringskomiteens leder kommet på banen, Terje Aasland, og han sier mandag denne uken til Dagens Næringsliv at han blir matt av en slik oppførsel fra direktoratet. Han misliker sterkt hvordan næringen behandles, han jo ansvarlig for det i komiteen, og at politiske myndigheter ikke lenger kan sitte og se på at direktoratet opptrer mer og mer politisk i mange saker. Da det jo faktisk et flertall i Stortinget, hvis han representerer Arbeiderpartiet, som mener dette. Og spørsmålet mitt deler statsråd Berg-Hansen Terje Aaslands og Høyres bekymring for hvordan oppdrettsnæringen behandles? Og hva kan hun gjøre for å redusere komitélederens bekymring, min bekymring og oppdrettsnæringens bekymring over denne utviklingen? Statsråd Lisbeth Berg-Hansen. Det representanten Flåtten tar opp her, det jo da, som jeg oppfatter, en kritikk av Direktoratet for naturforvaltning og deres åpenhet. Det da et organ som underlagt en annen statsråd, nemlig miljøvernministeren. Og miljøvernministeren da selvfølgelig ansvarlig for meroffentligheten og forvaltningen av den når det gjelder Direktoratet for naturforvaltning. De etatene som jeg ansvarlig for, praktiserer meroffentlighet. Jeg veldig opptatt av at all den kunnskapen som min etater har, uansett faglige spørsmål, blir gjort offentligheten til del. Men spørsmålet knyttet til Direktoratet for naturforvaltning, det må nesten da takes opp med miljøvernministeren. Flåtten til oppfølging. Dette var ingen kritikk av direktoratet. Jeg sa innledningsvis at jeg var fullstendig klar over at det ikke var statsrådens ansvar. Min kritikk, den går på hva den ansvarlige statsråd for oppdrettsnæringen gjør for at den samlede håndteringen fra den regjering hun representerer skal bli bedre, og det inkluderer jo da selvsagt også hva Direktoratet for naturforvaltning gjør, hvordan hun snakker med sin statsråd. Nå forstår jeg at komitéleder Aasland har tenkt å snakke med statsråd Solheim, men jeg ville jo håpet på at fiskeri- og kystministeren i løpet av den tiden som hun har vært i departementet, også har fått anledning til å snakke med statsråd Solheim om dette. Så jeg gjentar egentlig spørsmålet mitt om hva hun kan gjøre for å redusere den bekymringen som veldig mange nå har. Og da snakker jeg til statsråd Berg-Hansen, og ikke til DN. Statsråd Berg-Hansen. Det jeg har ansvar for, det forvaltning av havbruksnæringen og havbruksnæringens da videre påvirkning av villaksen. Villaksen og forvaltning av den næringsmessige delen av villaksen, det jo da tillagt miljøvernministeren. Jeg og miljøvernministeren vi har god dialog. Vi har arrangert blant annet et felles kunnskapsseminar for å få opp kunnskap, der våre underliggende etater selvfølgelig deltok på det området. Vi har nå sett at Havforskningsinstituttet og Direktoratet og NINA har samarbeidet om kunnskap knyttet til villaksen og dens utfordringer. Min inngang i forhold til havbruksnæringen knyttet til disse spørsmålene, det jo nettopp å da ha fokus på de utfordringene som havbruksnæringen påfører villaksen, og selvsagt opptatt av å få en så god og samlet kunnskapsbase som mulig for å
bidra til å lykkes med de mål vi har når det gjelder en miljømessig bærekraftig havbruksnæring.